Hey everyone, welcome to another new episode of my channel. Un gioco
Ja, her på banen her, sånn det overrasket, så det er veldig godt. Og så står han der og sniper på meg. Nei! Det der, det liker jeg ikke. Jeg liker ikke noe uten det.
skjorte. Åh! Hvorfor kan jeg ikke gi meg et minutt om det sånn? Så til. Nei, jeg vet ikke hvor det er. Ja, han der skjønte det nå, så da vant dem. Skikkelig kjipt da. Spawna sent. Skippen. Jeg så legger det over til legg. Og det verste. Kill assist. Kill assist.